sammen, og velkommen tilbake til en ny episode av Minecraft Hardcore. Jeg håper alle sammen har en bra dag. Som dere så av introen, så har vi gjort en del bygging siden sist. Vi har lagd oss en liten markedsplass, fullstendig komplett med landsbybordet, som vi kan trade med. Vi har fått en del bibliotekarfolk her sånn, som selger oss Protection 4, Fortune 3, Unbreaking 3. Vi har Mending, selvfølgelig. Veldig viktig å ha Mending. Efficiency 5 og Silk Touch. Så alt det viktigste, eneste vi skulle hatt i tillegg, er Looting 3 på sverdet vårt, men det kan vi skaffe oss senere. Vi har et par farmers, bønder, som kan trade oss smaragder for hvete, gullrøtter og gresskar og meloner. Og han her har vi ikke trade er ferdig med ennå, og så har vi et par butchers, slaktere, her sånn, som vi driver og trader opp. De kan jo trade rått kjøtt mot smaragder, og etter hvert så kan de trade sånne søte bær, så det er noe vi skal begynne å farme. Og så har vi denne cleriken, potion master, som vi har låst opp. Vi har en fletcher, som er på Master Trades, og så har vi gjengen vår som lager rustning og våpen, og vi har en ny fyr her, en våpensmed. Vi hadde en toolsmith fra før, det er deg i midten, yes. Våpensmeden er ny, alle på Master Trades, så nå har vi tilgang til alt, bortsett fra en grev, I diamant versjonen, men det kan vi crafte selv. Vi har tatt i bruk disse nye mud brick blokkene og packed mud blokkene som kom med 1.19. Jeg er stor fan av de. Og rundt her, det så vi ikke i timelapsen, men vi har begynt å oppgradere veien rundt omkring i landsbyen, så det strekker seg litt den veien, og så går det rundt hele markedsplassen. Og det er selvfølgelig mye lettere å få tak i stein, nå som vi har Silk Touch på verktøyet vårt. Så vi har selvfølgelig oppdatert de også, nå som vi kan trade enchantments fra bibliotekaren våre. Så vi har en Silk Touch pickaxe med Efficiency 5, Unbreaking og Mending. Vi har en spade med Silk Touch, Mending, Efficiency 4. Det holder, vi kan insta-mine med Efficiency 4, og så har vi en breaking selvfølgelig på den. Og så bare et standard diamantsverd, det skal vi enchante senere. Og så har vi en øks med efficiency, en breaking og mending. Kunne hatt Silk Touch eller Fortune på den også, men det er ikke så farlig. Så vi begynner å gjøre det ganske bra. Jeg har ikke oppgradert armoren vår enda, fordi det koster en del levels å drive og kombinere disse bøkene og verktøyene. Og smaragdnivået vårt begynner å minke ganske betraktelig, fordi selv om vi nå kan farme smaragder ganske effektivt, spesielt med iron farmen vår, og at disse tre gutta krutt, trader iron mot smaragder, så er det sånn at disse bøkene, de koster fortsatt mye, og spesielt, hvem er det? Det er vel han, Efficiency 5-duden. Ja, 61 smaragder og en bok for Efficiency 5. Så vi har da lyst til å gjøre noe med det. Vi vil helst zombifisere og kurere disse dudesa som vi trader med, for å gjøre det billigere. Og da må vi brygge en weakness potion. Og for å brygge en weakness potion, så må vi ha fuel til brensel til disse potion stansa. Og da må vi til the nether. Så vi skal lage oss en nederportal og reise til det nedre i dag. Men før vi gjør det, så har jeg en liten minifarm vi skal legge til i farmingområdet vårt her nede, nemlig en sweet berry farm. Og vipps, så har vi en søtbær farm. Dette er et superduper enkelt design.
basically bare en hashlab over bæra, så vi ikke kan gå inn i de og ta skade. Disse stikker jo. Så det bare å gå langs med her sånn og høyreklikke på bærene og plukke de opp mens man går forbi. Superduper enkelt. Og vi fikk brukt dette nye mangrove tre. Og som du kan se, jeg har høstet den et par ganger, og vi har flere stacks med søtbær. Så når vi får slakterne våre her oppe til mesternivå, så kan vi begynne å trade søtebær for smaragder, så det er bra. Men nå skal vi begynne å heller fokusere på The Nether og Nether-portalen. Jeg har en del obsidian her sånn, men jeg trenger i hvert fall et par biter til, og jeg tror jeg vet hvor jeg kan skaffe dem. Alright, her har vi en ødelagt Nether-portal. La oss bare kjapt sjekke at ja, det er lava her, så la oss kvitte oss med den. Hverken vi eller hesten vår hopper uti. Nice. Perfekt. Så, la oss plukke ned en del obsidian herfra, og tanken er å rekonstruere en sånn ruined netherpole portal. La oss også ta crying obsidian her sånn. Who's cutting onions? Hvem kutter løk? Nice. Vi kommer ikke til å ha noe særlig behov for et respawn anchor i The Nether, siden dette er hardcore, så kan vi ikke belage oss på respawn i det hele tatt. Så tanken da er at vi skal bygge opp eller rekonstruere en sånn ruined Nether portal, sånn som dette her, men vi skal lage den største versjonen av det. Så Minecraft genererer jo disse sammen med verdensgenerasjonen på en måte, så når du spawner inn i verdenen, så er disse forhåndsbestemt hvor de genererer, og det finnes en 3-4 forskjellige varianter, eller 3 størrelser, og så er det et par varianter av de størrelsene. La oss bare ta med dette her også, ta med alt sammen. Ta med alt vi kan bære. Og vi har lyst til å bygge, eller jeg har lyst til å bygge den største varianten av de, hva er det vi ikke trenger? Egg trenger vi ikke. Og netherrack trenger vi heller ikke. Nice. Alright, jeg har samlet sammen en del ting vi trenger for å bygge. Den er tom, for der skal vi putte solsikker og annet restavfall som vi ikke trenger til bilden vår. Jeg tror vi plasserer den omtrent her, og hvis vi senere... Jeg har en idé om en build som vi skal putte i dette området etter hvert, men vi er ikke helt klare for det enda. Vi trenger en del mer ressurser, og da må vi avansere litt videre for å kunne samle de effektivt. Jeg tror det passer å putte nede portalen her sånn, og hvis ikke det funker, så tar vi bare og... flytter den senere, men nå må jeg først fjerne alle disse solsikkene og alt dette gresset, terraforme litt, og så skal vi bygge. Og som vanlig så tenker jeg vi kjører på med en timelapse. Alright, da har vi en fiks ferdig Nether-portal som vi kan bruke til å dra til The Nether. Jeg er ganske fornøyd med hvordan den er. Det senes ut, det er klart vi har ingen egentlige referanser på hvordan disse portalene ser ut hvis de hadde vært fullstendige, fullt restaurert. Så jeg har tatt et par friheter i tolkningen min, men jeg er meget fornøyd med resultatet nå. La oss se hvor den leder hen. Skal vi se, først og fremst vi skal ta på oss en... gullhjelm, sånn at piglins ikke plager oss. Vi skal ta på oss skjoldet vårt. Vi har en bu, vi har litt mat og litt sånne små ressurser som vi kan stashe utenfor portalen. En annen ting vi skal gjøre faktisk er F3, F2. Ta de koordinatene der, sånn at vi senere kan linke opp portalen riktig. Ok, let's go deeper! Oh, yeah.
Nice. Så målet vårt med å komme til The Nether, i tillegg til å selvfølgelig ha tilgang på disse ressursene vi kan få her, det er å lokalisere et Nether Fortress og nappe med oss litt grann quartz. Det kan vi ta på vei ut. Først og fremst, la oss plassere ned den kista her. Uten flint steel og litt obsidian i den, just in case. Warp fungus der, og bygningsblokker der. Og vi har selvfølgelig litt ekstra wood hvis vi trenger det. Ok, så ja. Nether Fortress er det vi i hovedsak er på jakt etter, sånn at vi kan skaffe oss potion brewing ingredienser. Så la meg gå på litt utforskning og se om jeg kan finne et Nether Fortress, og så putter jeg inn igjen når jeg eventuelt har funnet det, eller hvis jeg finner noe annet spennende. Sand Valley, som for fremtidige prosjekter som en Wither Skeleton Farm, er helt perfekt. Nå, hvordan kommer vi oss ned her? Så må vi se. Okay. Ja. Selvfølgelig, blazes må også håndteres. Kanskje inn der borte, så hvis vi går rundt der. Har ikke sånn kjempelyst til å prøve å komme meg ned her. Nei, det ser ganske sketchy ut. Og vi kommer til å bli peppra med ildkuler. Jeg tror vi løper rundt her, ja. A terrible fortress. Nice, ok, så vi har kommet oss inn. Det er da veien ut. Der har vi et Wither Skeleton, ok. Trikset da er jo selvfølgelig å først og fremst blokke taket her sånn. Så lage oss sånne barrierer som dette. Fordi Wither Skeletonene er jo... Ok, der har vi Blaze, ja. Wither Skeletonene er jo tre blokker høye. Eller over to blokker, så de skaller i det taket her. Så de kommer seg ikke inn. Ok, la oss løpe bort her nå. Og så blokke av den slik. Sånn at vi kan titte inn der. Ok, der er det bare en Blaze Spawner. Det er nice. Da får vi tak i en Blaze Rod eller to derfra. La oss prøve nå å utforske litt. Grann. Ja, du er der, ja. Og... Au. I'm okay. I'm alive. La oss gjøre dette litt grann tryggere. Takk så. Blokka den. Lys, takk, please. Yes, og thank you. Og litt lys her oppe også. Nice. Good. Ok, next. Slow and steady wins the race. Her er en ekstra bu her. La oss se om vi kan ta ut deg. Ok, vår første Wither Skeleton. Skal vi se om vi... Åh! Hihihi! Ok. Fy! Yeah! Jeg skvatt så sinnssykt! Det er åpent over her, selvfølgelig. Og steikes... Ok, pulsen har roet seg litt grann. La oss ta ut han her. Ja, som sagt, dette kommer til å være et mekka for å farme Wither Skeletons. Det jeg trenger å finne er liksom innsiden på fortet. Et skritt av gangen. Ok, la oss take you out. Vi kan få tak i, på første Blaze Rod, nothing. Vi trenger Nether Wart, og vi trenger
Vi trenger blaze rods. Så jeg tror dette må bare gå super slow and super steady. Så like so. Ok, her er planen. Jeg må ta dette ekstremt sakte og forsiktig. Det kommer til å være gørkjedelig å sitte og se på. Så jeg kutter ut. Og så kommer vi tilbake når jeg har funnet litt nederwort, eller gjort det trygt å bevege seg rundt i fortet. Ok, folkens, jeg har klart å komme meg inn i det som er innsiden av fortet, hvor vi har denne lavabrønnen og resten av korridorene. Så her bør det være litt enklere å komme seg rundt, hvis vi bare fortsetter med disse barrierene våre, som beskytter oss fra Wither Skeletons, så bør vi etter hvert finne noe Netherwart. Vi har allerede plukket opp et par Blaze Rods, som dere kan se her sånn. Som jeg fikk tak i mens jeg fighta meg inn hit. Vel, fighta. Jeg sneik meg rundt som en liten kylling, men hva nå enn som funker, ikke sant? Så, her har vi nederwort også. Nice, akkurat det vi kom for. Vi skal nappe med oss den med en gang. Og forhåpentligvis så er det ikke noe annet skummelt her. Good. La dette være i tilfelle vi trenger å komme tilbake her senere. Burde jo ikke være noe problem. Oh, der var det en dude, ja. Der inne. Det første er her. Kan vi prøve å skaffe oss mer? Kan vi ikke? Hello, mister. Bruke den bua som er litt ødelagt. Og stille. Gi meg en blaze rod. Yes, ok. Der har vi en loot chest også. Yes, det var det jeg så etter. Jeg håpet på å finne litt loot mens vi var her nede. Bare blokkere den. Ikke at det kommer noe bort her nå. Baby! Diamonds! Gull! Hva er det vi ikke trenger her? Den trenger vi ikke. Vi trenger faktisk ikke på dette her nå. Vi har soul soil, vi har soul sand, vi har netherwort. En stack med netherrack kan vi jo for så vidt ha. Ok, baby! La oss se! En av flere diamanter. Diamond horse armor og flintstein trenger vi ikke. Ja. Ok, hvor nærmere kommer vi? Her. Hello, Mr. Skeleton. I want your head. Så. Boom. Head? No head. Ok. That's fine. That is fine. Jeg husker ikke helt hvilket lysnivå disse Wither Skeletons spawner på, men vi vil blokkere mest mulig av det i denne indre delen av fortet, sånn at vi kan kontrollere litt hvor de spawner til senere, når vi for eksempel har lyst til å lage oss en Wither Skeleton farm. For det er selvfølgelig noe vi har lyst til å gjøre. Vi ser også at jo mer vi blokker her inne, jo mer spawner av andre mobs andre steder også. Nice. Ikke noe blaze rod, nei. La oss utforske litt til. Jeg tipper vi kan finne oss et par utkister til, jeg, hvis vi leiter litt. Sånn som her, for eksempel. Jern, obsidian, nice. Og mer netherwort. Fent. Hello.
Hello. Come and get me. Head? No head. Ok, ikke noe der. Ikke vi. Her. Oi. Her var det et par kompiser. Kanskje vi er heldige og får et hode herfra. Hello. Mister. Hva fikk vi nå? Det ser ikke sånn ut. Fra deg da. Dårlig med hoder. Begynner å få en god samling med bein og bone meal. Det er kjekt å ha. Alright, jeg er tom for piler, og jeg har en bue vi ikke trenger lenger. Vi kom av gårde med 5 diamanter, litt netherwart, 10 blaze powder. Husk at en blaze rod er 2 blaze powder. Litt glowstone, diamant, horse armor, litt gull og diverse. Så, suksessfullt raid nå. Nå må jeg prøve å finne tilbake til portalen vår. På veien skal vi se om vi klarer å få has på en sånn her en, ja. En magma-dude, magma-kube. Det er ikke sikkert at du dropper magma-krem, men... Nei, de små dropper vel ikke det. Men uansett, det er det eneste vi på en måte mangler. Fra The Nether nå er magma-krem. Fant ikke noe i noen av loot-kistene, men det er greit. For resten, så skal jeg ta koordinaten ja, til The Nether-fortet. Fordi vi vil helst lage en Nether-hub som går på, ikke på taket, men på opp under taket av The Nether. Altså så høyt oppe i verden som mulig. Det er som regel... tryggest, så la meg bare løpe tilbake her og fikse det, og så møtes vi tilbake i portalen, tenker jeg, eventuelt i oververdenen. Endelig, home sweet home, here we come. Og det er dagslys også. Nydelig, nydelig, nydelig. Vel, folkens, det var en suksessfull tur til The Nether, det. Og det er nok alt vi har tid til i dagens episode. Tusen takk som vanlig for at du har sett på denne episoden av Minecraft Hardcore. Jeg håper du likte den, og hvis du gjorde det, husk å gi den en tommel opp. Abonner for flere Minecraft-videoer fra meg, og så ses vi i neste episode. Ha det bra, folkens.